Det er frihet under rolige forhold. Men trelldom er det verste av alle ånder. Og jeg betraktet dem derfra, de andre hjemmene. Disse stjernene var en fart som de aldri hadde trøtt. De var større enn de noen gangen var fast. Den minste av dem, lengst borte fra hjemmene, nærmest to skinner.